Jo, det er mange av sangene er veldig sånn rett på sak, vanskelig å legge sånn flere lag i, men så har vi laget en sang som er mer åpen for tolkning. Den heter Opp og ifra et krus. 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 Kan man drikke brus? Kan man drikke brus? Tusen takk for det, Stiga. Jeg sier det veldig mye.